Tom Cruise han en vågal, så han gjør stort sett stunta sine selv. Dette Filmwebs topp 10 Tom Cruise stunts. I Steven Spielberg-filmen Minority Report måtte de bygge en 25 meter høy rigg og bruke totalt 3000 meter vajer for å hekte Tom Cruise fast for å få til denne scenen. Totalt 8 menn måtte håndtere vajeren når Cruise hopper, faller og dras ut. De gærne har det godt, så Tom Cruise han må stortrives. Dette hoppet gjør skuespilleren selv, dog ikke egentlig fra en skyskraper. Regissør J.J. Abrams rekonstruerte bygningen i et studio for å minimere eventuelle skader, men det var fortsatt høyt nok til å gjøre ende på Cruise. Noe av det vi husker best fra Night and Day motorsykkelscenen. Og ja da, Mr. Cruise gjorde det meste av kjøringen på egenhånd. Deler av innspillingen ble også gjort med ekte okser. Og denne scenen hvor Tom flipper Cameron Diaz rundt, det var noe Cruise drømte og fikk gjennom. Tom visst en meget habil stuntsjåfør, noe biljakten i Jack Reacher et bevis på. Under hele sulamitten skuespilleren selv bak rattet, hvilket fikk produsent Paul Jennings til å hevde at han var en av de beste stuntsjåførene han noen gang hadde jobbet med. Sjansen at Tom Cruise ikke lider av høydeskrekk. I åpningen av Mission Impossible 2 klatrer og hopper han rundt i en fjellvegg, og flere av sekvensene utførte Cruise selv med kun en sår skulder som resultat. Han var festet i vajer, men hadde ikke sikkerhetsnett under innspillingen. The Great Tom var nær å miste livet i The Last Samurai da en mekanisme som skulle stanse ham fra å treffe sverdspissen til skuespillerkollega Hiroyuki Sanada ikke funket. Sverdet endte centimeter fra nakken hans. Sånn går det da når du insisterer på å gjøre alle sverdkamper på egen hånd. Cruise han ikke av typen som holder pusten i 10 sekunder av gangen og får klipperne til å gjøre jobben. Neida, i denne scenen i Rogue Nation holder han pusten i nærmere 6 minutter. Cruise trente visst nok i ukesvis med profesjonelle dykkere for å få det til. Let's not freak people out too much. 5, 4, 3, 2, 1, 3. For oss med høydeskrek det helt utenkelig å i det hele tatt nærme seg toppetasjene på verdens høyeste bygg. Men for Tom Cruise det visst helt naturlig. Superstjernen takket pent nei til stuntdobbel og gjorde alt dette selv 830 meter over bakken. Klimakset i Mission Impossible 2 involverer blant annet en knivkamp hvor Cruise nesten får en kniv i øyet. Kniven den festet til en vajer og en maskin som designet til å stoppe utfallet få millimeter fra øyet, og Cruise ville selvfølgelig under kniven selv. Det her skjer faktisk. Det ikke filmtriks, og det var Tom Cruise selv som foreslo at han skulle festes på siden av en A400 mens den letter. Som sagt så gjort, ifølge skuespilleren brukte de 4 forsøk over 2 dager på å få det til. Hva i all verden gikk gjennom hodet da du hang der, Cruise? I thought, holy shit. Så der har du det, topp 10 Tom Cruise stunts. Har vi glemt noen? Gi en lyd i kommentarfeltet.